Yes, god morgen, god dag og hjertelig velkommen tilbake til min kanal. Mitt navn er Norvin, og i dag så er jeg her med Clash Royale på kanalen. Noe som dere har spurt meg på både i kommentarfeltet, på Snapchat, Facebook, faktisk Twitter også, og så har dere selvfølgelig også stilt meg på Instagram. Selvfølgelig, det har ikke spurt meg veldig mange gang. Så yes, da er jeg tilbake. Vi har fått loadet opp Clash Royale her. Jeg er i Arena 4 med 1105 pokaler. Jeg er ikke noen sånn veldig, veldig god spiller egentlig. Det er absolutt, absolutt ikke, men da har jeg fått spilt opp. Jeg har, som dere ser, jeg har fire kister her. Jeg har en, hva heter den kister da? Det er vel en magisk kister heter den. Magisk kister heter den. Og så har jeg tre gullkister som skal ta og åpne dem. Bare åpne dem gullkister først. Ok. 110 gull, en buskytter. Et kort av, nei, tre kort av bomber. Et kort av bombetårn, og så har vi 12 riddere. Riddere bruker jeg ikke, men ja, kanskje det er bra, kanskje ikke. Jeg har ikke brukt riddere i alle fall så veldig masse. 95 gull, nesten 100, det er supert. 3 piler, skal vi se. 5 kort av Nissan. Et kort av Valkyrie, og Valkyrie har jeg veldig stor prøvd faktisk, for den bruker jeg. Skeletta, 8 stykker dem, de skeletta bruker jeg ikke. Ta den siste her nå. 89 gull, supert. 1 budsjetter, 4 skeletta. 10 kort av piler, og 2 kort av bombetårn. Ok, supert. Du skal vente med det magiske siste her nå, til vi har spilt en match. Jeg tenker vi skal ta en match, vi skal ta og se hvordan det går. Dekket jeg bruker her, det ser dere her nå. Vi har vanlige nissa, bomba, prins, piler, minipekka, musketer, kjempe, og så lakea. Det er et helt greit deck som jeg kommer meg ganske høy level med. Jeg brukte det her veldig masse. Jeg tror kanskje jeg skal ta og bruke det her akkurat nå, bare for å se hvordan det går. Skal se om jeg klarer å oppgradere, det klarer jeg ikke. Og jeg har, kanskje jeg kan ta og kjøpe meg litt gull, kan ikke det? Litt gull, 60, pose med gull. Ok, jeg bare tar det der slørsene med pengene der, vi tar oss og gjør det, og så tar jeg oss og oppgradere. Selv, eller nå gjorde han egentlig noe veldig dumt egentlig, for jeg kommer til å få gull av... Det er mange siste da, så nå gjør jeg noe veldig dumt. Men vi bare tar opp det igjen her. Vi bare tar opp det der Valkyrien. Skal vi se her nå. Nå har jeg ikke noe lyd her på iPaden, men det går fint. Jeg tror det skal gå bra for ganske bra i hvert fall. Så da kjører vi på en match. Vi er mot, ok, jeg tror mot en kineser. Dette tror jeg kan bli ganske, ganske interessant. Alt når jeg møter kinesere, så bruker jeg Clever og Rage Quit, for da bare tenker jeg at han her tror jeg virkelig kan det, for kinesere han spiller jo ikke helt. Spill hele tiden. Han plasser ut minipekker, plasser ut Barbara helt nederst der. Vi får se hvordan det er sånn til å gå sette. Plasser ut bare en Valkyrie her nå, for det kan, ok, vet du, det var faktisk egentlig ganske smart gjort. Jeg plasser ut en Valkyrie her nå, så prøver jeg bare å skade minipekkene der. Så mye som mulig, det gjorde vi, og vi tok den ut. Kjempebra, og Valkyrien, ah, supert. Jeg skulle gjerne pushe på sammen med Barbaraen der, men det gjør jeg ikke. Jeg tar en Valkyrie, det ante meg. Først jeg tar, ok, nå tror jeg gjorde noe egentlig veldig vondt å plasse ut den her. Men vi får i alle fall, ja ok, vi får i alle fall to slag, tror jeg, to slag, akkurat to slag. Ok, den er redd, den er fin. Skal vi se om vi får til å, ok, nå blir det litt utfordring, plasserer lakken litt unna, så han ikke dør med en gang. Det er nå å få litt skade fra han der. Det er rett og hvis den ikke tar han, ok, supert, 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 supert. Bobbemann fokusert mer på tårnet enn på min nissa. Det er også veldig fint. Han passer musketer og nissetønna. Han er sleip med den nissetønna sin, altså. Han er sleip. Skal vi se, nå skal jeg ta oss omringen. Skal vi se omringen. Omringen musketeren. Nå var jeg litt tregg på den, for nå går Tommy akkurat ned nesten. Skal vi se, nå skal jeg prøve å være litt slem mot den her også. Plasserer den her. Der gjør jeg, ok, det er veldig dumt. Nå må jeg ha den der. Nei, ok. Nå er han veldig dumt. Herregud, nå er han dumt. Nå må jeg begynne å tenke gjennom meg. Nå må jeg begynne å tenke gjennom hva jeg driver med. For jeg kunne heller brukt den der flammeballen her, på å ta bomberen i stedet for... For jeg så jo ikke at Lekkeieren død, vet du. Gjorde jo ikke det. Ok, Strum der. Det går veldig fint. Tar han fint og fint ut. Det er han som leder akkurat nå, så det er han som gjør det. Vi har... Skal vi se, vær snill så du får den ut. Vær snill, det går... Ja, det går supert. Et minutt igjen nå. Nå får vi dobbelt eliksir, så nå må vi prøve å få noen hæslige kort mot den. Barbaren skal vi prøve å kjøre på der. Vi må bare prøve å pushe på. Nei, nå får han ut, nå får han ut. Skal vi se hvis den fokuserer på den der, det er de ikke. Ok, jo, den fokuserer på den, det er faktisk supert. For da kan vi faktisk ta og være... Ta den der først. Kom igjen. Ta et Valkyrien, og bombemann, Ja da, supert, herlig. Herlig. Ah, kom igjen. Hva er prinsen? Prinsen er enda ikke... Ah, yes, supert. Vi har 49 av den, det er nesten ingenting. Og nå tar den nisten av, dette her går ikke. Nå er den vekk, vet du, nå er den vekk. Det er, ja, ok, den er vekk.
Ok, men da står det i hvert fall 1-1 der akkurat. Vi må bare, han har fortsatt å musketere, den tar vi ut nå, lett og pyntelig. Kjører på med Barbara, og vi er litt heselige og tar denne vindsvinnen ditt der nå, samtidig som vi tar denne formballen. Der har bare fått ryddet den her, så vi får noen slag på tårnet. Og der, nå blir vel sønnen, det tenker jeg. Skal vi se om det er han tar, gjør jobben. Det er ok, det tror jeg skal gå. Han er veldig sleip, han der, altså. Han er veldig, veldig sleip. Nå må jeg bare prøve å få gjøre et eller annet, for denne babydragungene, dem liker jeg egentlig ikke. Dem er jeg egentlig veldig, veldig imot. Hvis jeg bare prøver å klare å få alt der nå, slå han veldig hardt. Ja, det er det, det er det. Dette går bra. Dette går bra. Nå skal jeg prøve å ta den her også, for å se om ikke han har med en bomber. Han tar... Ok, nå er det som egentlig får... Tror han ikke har rette kortene, altså. Tror han ikke har rette kortene. Der, ja. Der kom dem. Det var det jeg trodde, men jeg satte en lakeier. Vi sitter han, 20 sekunder igjen, skal vi se, nå har han tilbake med dere bra angen sin altså. Kom igjen nå, vilsvinne, kom igjen nå, kjør på gutten, kjør på, kjør på. Ja, det er bra altså, det er veldig, veldig bra, nå gjør han veldig vondt. Skjønte å ta en del skade, da, ok, tok skade fra en annen igjen, ok. Så gjorde det. Skal vi se, for han bare distrer dem med dere skelettorden der, men det var kampslutt, det ble uavgjort. Vi skal ta og prøve en til. Jeg skadet mest på han. Det ble faktisk uavgjort. Men jeg skal ta en match til for å åpne valget siste. Jeg tenkte vi skulle ta en til, men siden det var så nærpende og det var så spennende, så tar vi en til. Får vi se om det går bedre i gangen her. Det håper jeg virkelig. Det håper jeg så absolutt. Ok, vi er tilbake til Pikachu Let's Go, så vi er tilbake mot den enda du kjenner. Vi sier bare lykke til, vi bare får være hyggelig. Og sånn, der. Kanskje jeg skulle gjort det i forrige match også. Men jeg tror ikke jeg er så veldig nøye. Jeg tror ikke jeg er så veldig nøye. Han er level 5 da, så det kan være at denne er en veldig, veldig smart spiller. Som alltid når han plasserer en heks ut, så bruker jeg flammebar alltid på tårnet og på heksa, bare for å få ut den her. Men i stedet for nå, ser du nå, jeg plasserer den her i midten, for da kommer den til å tiltrekke seg der, sånn. Og så tar jeg skelettarmen igjen for å prøve å få ut den her veldig kjapt. Det som er dumt er at han har en bombe der, som tar egentlig en veldig, veldig stor radius. Det tok ikke absolutt alle slettene mine, men jeg kommer til å komme seg der til tårnet og klar å slå han. Det klarte han akkurat. Det er veldig, veldig bra. Vi fikk over skala faktisk en god vil, altså nesten til halvparten. Det var veldig, veldig nærmest. Vi fikk halvparten av tårnet hennes. Ok, nå har vi 10. Nå må jeg egentlig ikke stå og vise det der. Plasser ut bare den småkortene her nå. For nå har jeg kommet til å plasser noe bak. For det er ikke noe vits å bare plasser giganten her. Plasserer han der, det var det jeg trodde egentlig. Det var det jeg hoppet på også, men det var litt dumt der, altså, det var det. Men vi kjører på nå, tar prinsen. Her skal lakkeren tar ut den der. Før kommer ut noe slett over det. Der ja, supert, nå får vi skade han litt der, Kom igjen nå, kjør på. Ja da, den der går ned. Nei, den går ikke ned. Det er akkurat ikke at den går ned. Men Valkyrie min tar ut den der lett. Det gjør de. Vi ser vilsvinnrytteren nå. Rytteren. Vilsvinnrytteren. Ikke rytteren, eller hva han kalte den. Men nå er tårnet det vekk. Bare for å få det uavgjort. Eller ikke uavgjort, men for å få det liksom unnagjort. Blir det ikke uavgjort. Unnagjort. Blir det bedre å si. Da vil lakere han bare på å ta Valkyrie nå. Jeg tror, vet du. Ja, tårnet der kunne jeg egentlig tatt ut. Valkyrien er lett. Men jeg kjørte bare med lakere han, bare for å være helt sikker. Han hadde ikke tatt den eneste skade fra tårnet min heller, så det... Det går fint sånn sett. Skal jeg plasse den ut akkurat på musketeren nå. Bare få være litt ekker der også, men musketeren... Ja, ok, vi tok den ut. Supert. Supert. Skal vi se. Nå skal jeg prøve å kjøre på litt her nå. Nå skal jeg prøve å gi en liten push. Nå skal jeg bare prøve å stresse litt her. Jeg får se om han blir stresset. Han kjører på meg der. Jeg har ikke lakkeret den ut nå. Det er det ikke. Men nå har jeg utlegget igjen. Så hvis jeg plasser ut dem nå, og dem bak. Så skal det gå. Vi har skadeandel fra... Der, og nå tar vi, ok, vi kjører på her også, skal vi se om vi får charge opp akkurat, men jeg får charge opp hjertene, jeg får charge opp, og så tar den ut, ja, nå må du ikke ta prinsen min, kom igjen nå, får jeg til det her, fokusere på den andre, vi sitter her, du kjører på, han tåler litt, han tåler superlite, men den er effektiv da, den er effektiv, skal vi se om han plasser ut den her, og så plasser ut den her bak, plasser ut den her også, bare for å prøve å skade litt mer den her, men der var kampen slutt, og vi vant faktisk. Vi vant, supert, bra spilt, han sier for et bra spilt da. Tusen takk, da sier vi bra spilt tilbake, og så tar vi litt sånn tommel opp. Ok,
Men da skal vi ta åpne magens kista, for nå skal vi se noe. Jeg fikk faktisk den her pekkaen i sted, det var rett før recordingen. Men nå skal vi se hva vi får opp denne magiske kista. Vi får 303 gull, 303 gull, det er veldig, veldig bra. Et kort av barbar, barbaran. Ok, det er en fin progress. To av ridderen, 6 kort av bombene, ok. 6 av lakkeren, 24 av kanonen. Vet du, jeg trenger ikke kanonen, altså. Jeg trenger ikke kanonen. Men takk likevel. 11 kort av rakett, bruker jeg like. Vi får en skelettarme, 1 kort av dem. Det er noe grei. Helt greit, jeg klarer ikke. Vi gjør det. Men uansett, tusen takk for å stå på episoden her av Clash Royale. Det har vært veldig verdt å spille, så vær sikker på å vise din interesse med å klikke gjennom tommel opp, terne og kommenter, terne og abonner, så følg med på Facebook, Twitter, Instagram og Snapchat. Det må du ta og huske meg å gjøre. Og så får du ha en riktig fin dag videre, så snakkes vi sikkert med Clash Royale, men snakkes selvfølgelig med en ny video om morgenen. Ok, ha det bra.